dyp pust og senke skuldrene og nyte den fine tiden vi går inn I. Jeg vil takke dere alle som har fulgt meg gjennom julekalenderen. Det har vært så utrolig gøy å ha dere med på denne lille julereisen. Jeg håper dere har tatt med dere noen tips som dere kanskje nyter nå I julen. Da gjenstår det egentlig bare for meg og ønsker dere en riktig, riktig god jul. Jeg håper dere alle får det dere ønsker dere.